Takk, gode president. I min region Nordhordland så er det typiske gårdsbruket bestående av en teig her, en teig der, med spredde utmarksbeite, noen skogteiger, og om en er heldig, et par fine bøer som er egnet for slott. Det er disse gårdene som danner historien vår, som har dannet grunnlaget for bosetnad, og som også har gitt oss vårt særpreg og mange av våre tradisjoner. Tveiten bær- og gardsprodukt, det er et godt eksempel på en slik liten vestlandsgård, der utfordringene også gir muligheter, gitt kreativitet og pågangsmot. En fruktgård i Nordhordland, den har ikke 75 mål og 170 plukkere. Her var utgangspunktet et sauehold som ville krevd store investeringer for å øke dyreholdet. Bonden trengte en tilleggsnæring, og bær, bakeri og gårdsbutikk, det ble løsningen som på sikt vil kunne åpne for å investere i nødvendige driftsbygninger og utvide dyreholdet når det er ønskelig. President, vi må ta vare på det unike ved norsk matproduksjon. Samtidig så er det behov for tilpasninger. Som selvstendig næringsdrivende så må det ligge både muligheter og ansvar for å organisere driften på en sånn måte som bonden selv er best tjent med. Vi må forandre for å bevare, og derfor så ønsker vi å fortsette modernisering for å skape et levedyktig jordbruk som legger til rette for økt matproduksjon og lønnsom drift i hele landet. Vi ser at investeringstakten øker. Investeringsveksten er større enn i andre næringer. Tallet på nedlagte bruk minker, og jordvernet er styrket. Dette i tillegg til satsning på skog og skognæring. President, jeg ser på vestlandsbonden som kanskje den mest kreative. For det har naturgitte forhold krevd. Jeg tror at dette oppgjøret gir grunn for optimisme og framtidstro for landbruket også i vest. Takk.